Døde menn går på ski er blitt filmet. Norges Tarantin-duo har lagd det sykeste som kommer på lerretet i 2024. Alt kan være en del av spillet. En dritkul norsk påskekrim fra Fjellheimen. Den som har drept to personer er en av oss. Det skal liksom være en slags konkurranse om å finne ut hvem som er morderen. Du kan forvente crazy. Det er blod, det er krim, det er mysterie, kjærlighet. Ingen av dere kommer til å klare å løse alt på forhånd. Så bare komme seg på kino,